Jeg må si tusen takk for det at jeg fikk komme. Jeg har jo vært her en gang før, og da tenkte jeg at jeg skjønte på en måte hvorfor man hadde invitert meg til å komme hit. Da snakket jeg om doktorgradsprosjektet mitt, som handlet om at jeg hadde fulgt 17 personer med ganske tungt rusmisbruk, i tillegg til at de hadde psykiske lidelser. Og de har jeg fulgt over året fra 2004 og helt frem til i dag, og kommer sikkert til å følge de videre også. Men det er ikke derfor jeg er her, men jeg sier det fordi at det gir liksom en liten bakgrunn til hvem jeg er. Jeg heter som sagt Hanne Thommessen. For tida så har jeg en lederjobb, og det betyr at jeg er ikke forsker bare av og til. Og særlig når jeg får sånne invitasjoner, sånn som nå, så blir jeg så glad, fordi at da kan jeg liksom snakke om det jeg egentlig brenner for. Så derfor sier jeg ja, og av og til så blir det liksom sånn, rett før at, åh, hvorfor sier jeg ja? Og så rett etterpå så er det, åh, flott at jeg sa ja. Fordi at det er sånn påfyll å være på sånne steder som det her. I dag så skal jeg snakke om et lite barnevernsprosjekt i Bodø kommune. Jeg ble bedt om å evaluere det, og kunne da selvfølgelig ikke la være å bli fristet, og til å tenke at ok, det har jeg lyst til. Og grunnen til at jeg hadde lyst til det, det var akkurat nettopp dette prosjektet jeg snakket om før, med de her 17 20-åringene, altså mellom 20 og 30 år, som hadde utviklet ekstremt store problemer, og som levde et tøft hverdagsliv. De fortalte at de stilte opp til de intervjuene og den følgeprosessen som jeg hadde med dem, og fortsatt har. De stilte da opp fordi at de ønsket at barn, merk dere det, ikke voksne, men barn som hadde problemer etter dem, skulle få hjelp. Og det de var veldig opptatt av, var at barnevernet, og dette er ikke mitt utsagn, men det var deres utsagn, barnevernet var ikke til hjelp, og barnevernet må bli bedre. Så det var det de ønsket på en måte å endre på. Og siden jeg aldri har jobbet med barnevernet, men har jobbet med rehabilitering, og veldig, veldig mye med individuell plan på mange ulike felt, så ble det veldig interessant for meg å finne ut, ok, skal jeg begynne å snakke om barnevernet, så må jeg jo vite litt mer om barnevernet for å kunne sette meg inn i den problematikken. Og når jeg da ble spurt om å evaluere DUE, så var det liksom, falt det gjenklang. Nå kan jeg se litt på hva det var de hadde snakket om, de her andre informantene mine. Som et apropos til det som ble sagt i av forrige innlegger, så, og til den siste plansjen da, om at alt ikke er elendig i familier som sliter, så sa på en måte alle disse 17 som jeg følger, som nå er voksen da, de sa det, ja, men Hanne, du må skjønne det, at hun mamma og pappa, de brydde seg om meg, men de kunne bare ikke være foreldre. Og de oppfattet at alle de tiltakene de hadde vært i barnevernet, så var det nettopp det som manglet. At noen brydde seg om meg som meg, og bare meg, med mine feil og mangler, og de er glad i meg uansett. Og det oppfattet de faktisk at foreldrene deres var, selv om de da ikke kunne være foreldre. For det var de helt enige i, at deres foreldre ikke kunne være. Men så til DUE-prosjektet. Jeg skal altså snakke om DUE. Og hva er DUE da? Jo, DUE er en forkortelse for der ungdom er. Og det betyr at det er noen som tenker at hjelpen til ungdom burde være i hjemkommunene. Altså et nærmiljøtiltak. Det bør ikke være sånn at ungdom flyttes ut av sine kjente miljø. En ting er at de flyttes ut av sine familier, men ikke nødvendigvis flytter langt bort og til institusjoner. Sånn at dette er et tiltak som er alternativ til institusjonsplassering.
Dette DUE-prosjektet i Bodø kommune det har tatt modell av DUE-prosjektet i Bergen. Og DUE-prosjektet i Bergen en modell av DUE-prosjektet i Århus. Og det finnes et DUE-prosjekt i Stavanger og et på Lillehammer. Sånn at dette et sånt reisende prosjekt. Og sett fra hvitt ståsted så liker jeg ikke sånne prosjekter. Jeg tenker at hvis det så bra, så bør man jo jobbe med dette i ordinær virksomhet. Men det handler om finansiering og en del sånne litt vanskelige ting som vi ikke alltid så flinke å prate om. Det ikke bare i familier vi ikke prater om ting. Det også innenfor hjelpesystemene. Jeg skal komme litt mer tilbake til det etter hvert. Jeg tenker jeg skal si noen ord da om DUE i Bodø. Jeg presiserer at dette et veldig, veldig lite prosjekt, så dette ikke evidensbasert forskning, men det en ramme, en modell, og jeg kommer også til å bruke mye av den kompetansen, for det gjør man alltid når man går inn i sånne litt mer kvalitative prosjekter, så bruker man seg selv og den kompetansen man har. Og som jeg sa, så har jeg jobbet med rehabilitering og individuell plan, og det er veldig lett å tenke inn eller se inn i et sånt prosjekt. Jeg skal kom tilbake der. Skal jeg si litt om evalueringen, hvordan den gjort, og så skal jeg si litt om hvorfor jeg mener at prosjektet er en slags bistand som gjør ungdommene, som jeg så fint har sagt, interessert i stedet for å være interessant for hjelpeapparatet. Dette prosjektet under rammen av noe som heter Ungdom i Sveve før. Det var et prosjekt som fylkesmann i Nordland og den gang Høgskolen i Bodø drev sammen. Så var et sånt utviklingsprosjekt, mer kanskje enn et forskningsprosjekt, men også forskning innenfor det prosjektet. Det prosjektet slutt, og nå kan man si at man jobber mer med ungdom etter risk. I stedet, men det på en måte den samme tankegodse som videreføles. Og du på en måte et lite prosjekt innenfor dette store prosjektet. Det handler i hovedsak, og det handler også DUE-prosjektet, om ungdom i en aldersgruppe for ungdom i Sveve, da, fra 15 til 25 år, som har droppet ut av skole, eller som på drift bort fra skole, jobb, ordinær fritidstilbud, lokal, miljø, familie og venner. Og som det ble sagt av forrige taler her, bakgrunnen deres ofte preget av omsorgssvikt, fattigdom, sviktende skolegang, sosiale problemer, jeg vil også si helseproblemer og rusproblemer. I hvert fall for de ungdommene som var i DUE. Men hva da DUE? Jo, som jeg sa, det et samarbeidsprosjekt. Det det alltid, og det et prosjekt. Og det var prosjektet jeg evaluerte. Det et prosjekt mellom Bodø kommune, Bufetat, Region Nord og fagteamet i Bodø. Prosjektet startet i mai 2007, og det var ferdig i utgangen av 2009. Det var kun i denne sammenhengen 14 ungdommer innom dette prosjektet i prosjektperioden. Målgruppen var ungdom mellom 16 og 19 år, og dette var før vi fikk den nye loven om at barnevernet jobbet med ungdom mye lengre enn til 18-19. Og det tenker jeg kanskje bra. Disse ungdommene hadde enten vært i institusjon og var på vei tilbake til lokalmiljøet, eller de sto i fare for å komme til institusjon. Det å delta i prosjektet var frivillig for ungdommene. Selv om det var frivillig, så handlet prosjektet om at ungdommen selv skulle være innstilt på å gå på skole og jobb, og de skulle flytte for seg selv og opprette sin egen liv, selvstendige voksenliv. Da. Så det handlet litt om overgangen også fra barn til voksen, eller fra ungdom til voksen, det å ta vare på seg selv. Sett i mitt språk så var det individuelle rehabiliteringsprosesser. Jeg så jo med ganske undring at jeg som samfunnsviter og da med doktorgrad i sosiologi skulle snakke om behandling, fordi at jeg var satt opp på behandlingsdagen. Og så tenkte jeg, jaha, det er en ny opplevelse.
Men jeg har som sagt jobbet med rehabilitering, og mange tenker jo at rehabilitering handler om opptrening, kanskje. Det handler om helsevesenet ofte. Men jeg tenker kanskje rehabilitering mye videre enn som så. Jeg tenker at dette er individuelle rehabiliteringsprosjekter. Det handler om ungdom som skal gå fra et sted til et annet sted. Altså, det skal være en utvikling, en endring. Prosjektet er da et nært samarbeid, som jeg sa, mellom ulike etater, men det er altså det kommunale barnevernet som oppretter individuelle ungdomsprosjekt. Det vil si at det er ett prosjekt rundt hver ungdom. Og det arbeidet som gjøres i de her individuelle ungdomsprosjektene eller i de her individuelle rehabiliteringsprosessene, det er utført i tråd med en tiltaksplan, eller sett fra mitt ståsted, i tråd med en individuell plan. Og jeg går ut ifra at dere som jobber og sitter her i salen har en viss forståelse, i hvert fall for hva individuell plan er. Og det var bygd på et systematisk bruk av ansvarsgrupper, eller ungdomsgrupper, som det ble kalt. Prosjektet det handlet om noen ulike tiltak da, som ble satt inn overfor ungdommen, men også overfor foreldrene. Så det var helt i tråd med det som forrige taler sa. Man så på ungdommen, man så på omgivelsene rundt ungdommen, og tenkte på dette som et prosjekt hvor vi skal hjelpe denne ungdommen med de type tiltakene som må til for å hjelpe denne ungdommen. Så det kunne være mange ulike varianter av metoder som ble brukt satt inn. Det viktigste i dette prosjektet det var at ungdommen fikk en ungdomskoordinator. Denne ungdomskoordinatoren fikk i prosjektperioden 20% stilling. Så vedkommende hadde 20% stilling til å følge opp ungdommen. Og denne 20%-stillingen var ikke definert som bestemt arbeidstid, men det var egentlig 24 timers vakt for disse koordinatorene. Og mange hjelpeapparater vil tenke da at det ble mye arbeid, og her blir det mye utnytting av de ansatte. Men sånn ble det ikke. Det at ungdommene visste at det var noen der, noen som er for meg, noen som ser meg, noen som kan hjelpe meg, og hvis det er knipet, så kan jeg ringe. Det gjorde at de faktisk ikke ringte. De hadde en trygghet. Og dette at de hadde denne koordinator, ga dem en slags kontroll og trygghet overfor at jeg kan, og blir det litt vanskelig, så kan jeg ringe om det kniper på. Sånn at det ga dem på en måte selvtillit å vite. Så hvorfor tenker jeg dette rehabilitering? Og nå er jeg veldig sånn negativ da, til å stemple noen. For nå har jeg stemplet folk til å være uregjerlig. For denne ungdommen som skal inn i dette prosjektet, så tenker de jo ikke da på seg selv som uregjerlig. De er kanskje redd, fortvilet, livet er kaos. Og de er kanskje bare en kjemperedd 16- eller 17-åring som aldri har opplevd at de har fått lov til å være barn, og som på en måte nå har trøbbel når de da skal bli voksen. Og målet med hele prosjektet, det store prosjektet, ikke hvert enkelt ungdomsprosjekt, men store prosjektet er jo at disse ungdommene skal gå da til å bli nyttige samfunnsborgere. Det er jo det vi liksom vil. De skal ikke belaste velferdsstatens mange instanser. Men for ungdommen så handler det kanskje om å komme seg ut av en kaotisk livsførsel og starte med noen, ikke blanke ark, men noen uante muligheter. Og så er det evaluering. Hva kan man evaluere når det snakker om 14 stykker? Og hva er det egentlig man evaluerer når man evaluere sånne type prosjekter som er veldig løs i fisken og ikke noe manualer for hva man skal gjøre eller hvordan man skal gjøre det. Sånn at hvordan skal de hele tatt finne ut om
dette er vellykket. Da tenker jeg at kommunen hadde satt tre mål for prosjektet. Disse tre målene det var å gi ungdommen som da kom inn i prosjektet en mulighet til å mestre hverdag med arbeid, skole, familie og fritid. De skulle utvikle nye arbeidsmetoder for det kommunale barnevernet, og de skulle redusere utgiftene til barnevernet. Dette tenker jeg er ikke sikkert at disse tre tingene går ihop, og det er ikke sikkert at disse tre tingene kan la seg gjøre på en og samme gang. Sånn at det handler nå om hvor konkret er disse. Gi ungdommen en mulighet. Hvordan skal vi måle en mulighet? Sånn at evaluering er ganske vanskelig i et sånt konsept. Og da tenkte jeg at her er jeg nødt til å tenke kanskje annerledes enn å bare måle effekt, for effekt er vanskelig. Først tenkte jeg at jeg må se på hensiktene med prosjektet, og jeg skal komme tilbake til de tre hensiktene. Men sett fra mitt ståsted så var det jo ganske ullent, disse hensiktene. Sånn at hva er det egentlig de mente med å gi ungdom en mulighet? Hva er det? Hva er det ligger bak? Hva er det ikke det forteller meg? Sånn at når jeg da skulle måle, liksom, ja, er det bra det her, så var det litt vanskelig å måle utifra de her litt ulne hensiktene. Så er det jo alltid sånn at hvis man skal gå gjennom et prosjekt, så har jo de ressursene man setter inn for å prøve å nå de målsettingene, har jo betydning. Hvor mye penger var det, personell, kompetanse, hvem ble valgt til koordinatorer, hvordan styrte vi prosjektet, hvilken oppslutning fikk det hos arbeidsgiver. Og dette var jo ganske sånn ullent å få tak i. Så handler det noe om aktivitetene. De ressursene vi setter inn, brukes de effektivt, og får vi gode aktiviteter ut av de ressursene, både menneskelig og økonomisk. Tja. Det kan jo også være vanskelig å se. Og til slutt resultat, altså effekt av de aktivitetene som settes inn. Og nå var det jo sånn at det var ulike aktiviteter som ble satt inn. Sånn at hvilke av disse aktivitetene hadde effekt, og kanskje må vi måle effekten ut ifra andre, i forhold til andre ungdommer som hadde satt inn samme type tiltak overfor. Sånn at det var vanskelig når du har 14 ungdommer som har litt ulike typer tiltak inn her, fordi at det var ulike typer ting de trengte, så det er vanskelig å måle en sånn type effekt. Og så må du se, for ikke å si at ikke dette er komplisert nok, så må du se alt dette i konteksten. Hvordan var de før, mens de er i prosjektet, alle ytre omstendigheter. Men allikevel så tenker jeg, jeg har prøvd å sett om det var noen måloppnåelse. Men før jeg skal komme til dette måloppnåelse, så må jeg si noe om hvordan det var organisert. Fordi at jeg tenker, fordi dette var et prosjekt, så brukte man uhorvelig mye penger på og tid på å ha møter. Det var styringsgruppemøter, i hvert fall fire ganger i året, altså en gang i kvartalet. Det var prosjektgruppemøter, de var i hvert fall en gang i måneden. Og prosjektleder var da i alle disse møtene, og så hadde de her ungdomsprosjektene møter hvert 14. dag. Så for denne prosjektlederen ble det uhorvelig mye møter. Og jeg tenker at prosjektlederen i dette prosjektet var ekstremt positiv, ekstremt opptatt av ungdommene, og fikk nok litt for lite tid til å jobbe direkte i konkret arbeid med ungdommene eller deres ungdomskoordinatorer. Sånn at det fant de jo ut etter hvert at det måtte de gjøre noe med. Så var det dette at dette var ungdommens eget prosjekt. Og da handlet det jo noe om at noen kan jo se en ting og andre kan se en annen ting. Og en av ungdommene i prosjektet sa at det handler ofte om frivillig tvang. Alt er greit bare du gjør det barnevernet vil. En forutsetning for å være med i DUE er at du gjør noe, går på skole eller arbeid. Det er likevel litt slakk
Du kan bruke den tiden du trenger, men du må omsider bestemme deg for å gjøre noe som barnevernet er fornøyd med. Og det er helt riktig som denne ungdommen sa, det er frivillig tvang. Men hva er barneoppdragelse? Er ikke det litt frivillig tvang? Frivillig tvang som er gjort, gitt med kjærlighet og utvikling, rettledning, rådgivning, sågar krangel og formaninger og i det hele tatt ganske mye. Sånn at frivillig tvang er ikke så dumt faktisk, og det sa jo alle ungdommene også. Men de la til, som jeg, som la til at du er et snillere prosjekt. Og når jeg da sa det til hjelpeapparatet, eller de som var i prosjektet, at det var sagt, så ble de litt misfornøyd med dette snillere prosjektet. Nei, det ville de jo slett ikke være noe snillere prosjekt. Skulle ha fra seg bedt å være snillere. Men da tenker jeg at jeg skal lese en liten ting fra den rapporten som jeg skrev, altså evalueringen. Den finner dere på nett. Dere skal få nettadressen hvis dere er interessert. Denne personen har da utbrøtet av seg at du er et snillere prosjekt. Når ungdommen uttaler at du er et snillere prosjekt, så er det ikke fordi at hun får lov til å gjøre det hun vil, eller heller fordi at prosjektet er hennes. Det er snilt fordi at hun får tid på seg. Hun får vurdere og tenke gjennom hva hun kan, hva hun vil, hva hun kan klare sammen med en ansvarlig voksen person. Hennes ungdomskoordinator er ikke som de andre voksne hun har møtt i barnevernet. Koordinatoren snakker med henne, med henne og ikke til henne. De tar avgjørelser i fellesskap. Hun, jenta altså, må ta ansvaret for sine egne valg. Og koordinatoren gjør bare, og bare, altså ikke noe mer enn. Koordinatoren gjør bare det de to i fellesskap har blitt enige om at koordinatoren skal gjøre. Og det er kjempeviktig. De er blitt enige om, og denne koordinatoren skal ikke fly rundt på egen hånd og gjøre ting som ungdommen da ikke er informert om, eller ungdommen ikke lyst skal gjøres. Og denne jenta hun sier, hun vet at koordinatoren er betalt av barnevernet, for det var jo et veldig sånn snakketema, at her er det betalte voksne, og andre har voksne som stiller opp gratis, altså foreldrene. De er ikke betalte voksne, de gjør det av kjærlighet til sine barn, og dette var betalte hjelpere. Men allikevel, om ungdommene tenkte at dette var betalte voksne, så er denne voksen på deres arena. De er i land med dem, de er hjemme deres, de går på møter sammen med dem, de kommer på skole, de sågar av og til henter og bringer hvis det er nødvendig. Alt det som foreldre vanligvis gjør uten at vi tenker over det. Vi henter og bringer, vi lager matpakke, vi styrer også til de er godt over 16, 17, 18 av og til. Det er veldig godt å komme hjem til mamma og pappa og få et eller annet. Og sånn er det også for disse ungdommene. Og denne koordinatoren blir litt sånn. Denne ungdomskoordinatoren lytter faktisk til det disse ungdommene sier. Og ungdommene sier da at de føler seg tatt på alvor. Koordinatoren sier i tillegg, og dette er viktig, det koordinatoren mener. Og det setter ungdommen pris på. Koordinatoren kjefter. Hvorfor i Guds navn gjorde du det der? Hvorfor gjorde du ikke noe annet? Var det et lurt valg? Hvorfor? Og det er det liksom, det var ikke formaninger og sånn, dette må du ikke gjøre, men når ungdommen hadde gjort de tingene som kanskje ikke var så lurt, og man så konsekvensene av det, så snakker man om hvorfor gjorde du det, og hvorfor tror du at resultatet ble sånn som det ble. Og var det lurt, og har du tenkt over at kanskje det er lurt å tenke på dette hvis du kommer i en annen type situasjon som dette? Det var en koordinator som fortalte at han hadde en jente som kledde seg ganske utrert sett fra saksbehandlere og voksne som satt på disse ansvarsgruppemøtene. Hadde store, og kledde seg alltid i hvitt, og store og svære hvite klær som hang alle veiene, og ei lue trekt ned over ørene, og svarte ganske nebbet i en sånn enstavelsesord når hun satt på disse møtene. Så snakket denne ungdomskoordinatoren og den jenta om hvorfor det var så vanskelig på disse møtene.
Og så spurte koordinatoren da, hva er det du vil oppnå? Hva er det viktigste for deg å oppnå på dette møtet? Ja, og så var det da noen ting som var veldig viktig for henne. Ja, hva er det viktigste? Ja, så fant de fellesskap ut hva som var det viktigste. Hvordan skal du få igjennom dette? Nei, det hadde hun ingen plan på. Så sier hun, det er vanlig at hvis man tenker at man skal få igjennom noe, så må man lage en strategi på hvordan man skal få dette til å bli sånn som du tenker det. Ja, hvordan hun da eventuelt kunne gjøre det. Så fortalte han en fortelling om seg selv, hvordan han fikk jobb, og hvordan han da kledde seg opp til dette intervjuet for å være presentabel, og for sånn som han tenkte at de som skulle intervjue han, ville at han skulle være. De møtte opp til dette møtet, og han skulle ikke ha kjent igjen jenta. Hun kom i helt vanlig dongeribukse og en t-skjorte, hadde håret i en hestehale, og for første gang så han et smil om munnen på jenta. Jenta fikk igjennom ikke bare den tingen som var viktigst, men de tre neste tingene også. Hun var knallfornøyd, men hadde også lært seg noe om hvordan man kan få igjennom ting. At det gjelder å ikke være så uregjerlig, men kanskje holde det som er uroen og sånn, litt inne i enkelte situasjoner, så kan man ta det ut i andre. For eksempel i ulike risikosport eller noe andre sunne interesser. Så dette var liksom en slags modningsprosess som de her koordinatorene. Men det er klart de var tett på ungdommene, og det er dette tett på som er det viktigste med prosjektet. Så tilbake til de målsetningene som jeg snakket om da. De skulle gi ungdommene en mulighet til å mestre hverdagen med skole, familie og fritid. Og så var det jo sånn at det var 14 ungdommer, og når prosjektets var utløpt, så var det fortsatt en ungdom som var i prosjektet, så vedkommende var jo ikke eventuelt ferdig i prosjektet, sånn at det var bare 13 som var ferdig i prosjektet. Av de 13 så var det 6 som hadde oppnådd det endringsmålet som var satt om å bo for seg selv, om å komme i arbeid eller utdanningsløp. Det vil si at ca. 46% av ungdommene hadde gått fra eventuelt uregjerlig ungdom til å bli nyttig samfunnsborger. For det er det ungdom i 18-19-20 års alderen gjør. De flytter ofte på hybel, og de går på skole, eller de har en enkel jobb som ikke krever stor utdanning. Og det å ha et sånt skår da, og jenter igjen, de var bare 14 i prosjektet, og sågar bare 13 som var utskrevet av prosjektet her. Men allikevel en måloppnåelse på 46% er ganske bra. Så hvis man snakker med de 10 år etterpå, og hvis det fortsatt er sånn, så vil jeg hevde at dette var et fantastisk prosjekt. Mange av de ungdommene da, som ikke har greid å nå barnevernets mål, eller eventuelt deres eget mål, de har allikevel modnet og utviklet seg, og kan, om de får lov til det, komme tilbake til DUE og fortsette litt til, fordi at de trengte litt mer. En av de 13 som da har greid seg, hvis man kan si det sånn, eller greid å oppnå målene, var ute, greide det ikke i første omgang, og ramlet ut av prosjektet, men fikk lov til å komme tilbake igjen etter en viss periode, og greide da målet. Så mitt spørsmål er jo da at hvis de her duene, som man kaller de for, hvis de fikk lov til å komme tilbake, ville kanskje flere ha greid seg? Og er det lov innenfor hjelpeapparatet å prøve å feile? Og er det lov å prøve å feile hvis man bruker rusmidler? For alle disse hadde rusmisbruksproblem. Er det lov å feile? Alle andre trør feil nesten hver eneste dag etter andre. Vi bestemmer oss for etter andre. Ja, nå skal jeg spise litt mindre, jeg skal slanke meg, jeg skal trimme mer, jeg skal ikke se så mye på TV, jeg skal gjøre jobben min bedre, jeg skal være blidere, jeg skal være snillere med mannen min, jeg skal ditt og datt. Og når du legger deg, ok, ble det sånn? Nei. Sånn at er det lov å
prøver og feiler når man er rusmisbruker og trenger bistand i hjelpeapparat. Jeg bare spør, jeg vet ikke, jeg jobber ikke der. Ikke sant? Det var en lettvint måte å svare på. Så utvikler man nye metoder i barnevernet ut av dette lille prosjektet. Tja, man i Bodø kommune i hvert fall, så diskuterte man de erfaringene man hadde gjort. Man diskuterte hvilken kunnskap man hadde ønsket å lære fra prosjektet. Og man har faktisk fortsatt med DUE-prosjektet. Men det har gått over i en litt annen form. Det er mye mindre møter. Det er ikke den styringsstrukturen som brukte mye tid. Det er mer tid med ungdommene. Det betyr ikke at de her koordinatorene har fått mer enn 20% stilling. Men det betyr at det er flere ungdommer som får denne type oppfølging. Og dermed så er det mer effektivt da. Og Bodø kommune har funnet ut at dette var et tiltak som vi satser på. På tross av at det var dyrt. Fordi det skulle redusere utgifter for barnevernet, dette prosjektet. Det var jo det tredje målet. Det er jo de her pengeproblemene som vi ikke liker å snakke om. Og det var som en av koordinatorene sa, ja, hvem sin sparegris skal betale? Og det var det store spørsmålet. Og det der jeg som forsker tenker at vi har en stor utfordring i velferdsstaten Norge. Fordi DUE var et kommunalt barnevernsprosjekt. Det betyr at det var det kommunale barnevernet som jobbet med dette, og Bodø kommune syntes dette var uhorvelig dyrt. Hver ungdom fikk sågar en stilling, 20% stilling. Det er jo helt uhørt at dette skulle defineres som billig. Fordi hvis de kunne sende denne ungdommen til psykiatrien, som noen av dem hadde vært i, og som noen av dem stod i fare for å bli sendt til, akkurat som det kanskje var en fare da, men jeg vil jo tenke at kanskje de fikk hjelp der, men uansett, så var det da billig for kommunen. Det er gratis for kommunen å ha folk i behandling i statlig virksomhet. Det er også gratis for kommunen å ha ungdommene i institusjonsopphold i statlig barnevern. Så det er billig det. Kjempebillig. Og som de sa når ungdommene ble 18, jeg skjønte ikke det der. Som forsker og ikke i den verden som disse tjenesteyterne lever i, så er det ikke alle ting du skjønner. Og det var et sånn omkved som blir sagt om at igjen. Ungdommen er overført til NAV. Og jeg skjønte jo ikke hva i Guds navn er de overført. Hva er det her NAV-et de er overført til? Og hvordan er det det ser ut der? Bor de der, eller hva gjør de der? Eller hvordan er det der? Nei, jeg oppfattet jo det at da fikk ungdommene på en eller annen måte en slags sånn stønad som ungdom kan få når de er under en viss alder i NAV. Og jeg tenker at hva er det slags oppfølging? Men det var jo billig da for kommunen. Men resultatet, tja, det vet jeg ikke. Men de herrene fem da som ikke var i prosjektet lenger, og som det ikke hadde nådd de her målene, de var samtlige overført til NAV. Så jeg lurer på hva NAV gjør med de, så det blir neste prosjekt eventuelt da. Men konklusjonen er at jeg som forsker vil si at dette var et superbillig prosjekt for velferdsstaten Norge. Det var et kjempedyrt prosjekt for Bodø kommune. De regnet ut at prosjektet kostet ca. 250 000 per ungdom per år. Men hvis du har en hel døgns plass i en barnevernsinstitusjon, risikoinstitusjon ofte, så koster det opp til 4 millioner for velferdsstaten Norge. Og da er jo 250 000 veldig lite. Da kunne jo kanskje ungdommer vært i sånne type prosjekter i 5, 6, 7, 8 år. Og det kan hende at de ble veldig samfunnsnyttige av det, og det kan hende at Norge hadde spart mye på det. Så det som jeg sa, da ungdommene kom inn, så ble de sett på. Og det var jeg vitne til mange ganger. De ble snakket om, ikke som personer, men som om saker. Og de var kjempeinteressante saker. Jeg skal tro hvordan
dette har blitt sånn. Hva er bakgrunnen for dette? Hvordan kan vi finne ut av det? I stedet for å snakke med ungdommen, kanskje, så leste man saksmapper, og dette var ofte ungdom som hadde store journaler og store saksmapper på, fra ulike instanser. Men de skulle da gå til å bli interesserte ungdommer. Og da tenker man ofte, eller ble det i hvert fall en hypotese i dette prosjektet, var jo da at helhet var nøkkelen til suksess. Men hva er helhet? Det er jo sånn at vi sier ofte at, i hvert fall når man snakker om voksne med rus og psykiske lidelser, så sier man ofte at dette er de som faller mellom alle stoler, som ikke får hjelp. Men sett fra mitt ståsted, så detter de på en måte på alle stolene. Og alle i alle instanser prøver jo fortvilt å hjelpe litt, og så går de fra det ene litt sånn ubegrunnet tiltak til det andre. Det er for korte tider, og de har ulike tilnærminger, og disse personene får utrolig mange ulike råd på veien. Og så skal du i en kaotisk fase klare å sortere gjennom alle disse rådene og ta vare på det som da eventuelt kunne være nyttig for deg, og kaste på båten det som ikke er nyttig, når det står en autoritet og sier at dette er nyttig for deg. Det er ganske vanskelig. Sånn at man satser på at det er faktisk den som trenger hjelp, som skal sortere ut hva jeg skal være tjent med. Og sånn er det jo faktisk ikke. Så jeg vil påstå at helhet kan jo ikke ses i hvor mange instanser som er inne. For kanskje er det disse instansene som roter det til fordi at det er så mange. Og selvfølgelig, jeg påstår ikke at det er sånn, men kanskje kan det være sånn. Helhet, hva er det for ungdommen? For ungdommen så er det jo jeg som er midtpunkt. Og det er det jo alltid for alle oss, forhåpentligvis. Vi er midtpunkt i vårt liv. Og så tenker man ut fra seg selv. Denne ungdommen har da en ungdomskoordinator ved sin side. Og så har du hele nettverket rundt, og da er det jo ulike typer ting. Ikke bare hjelpetiltak, men masse. Det er venner, det er familie, det er arbeidsgivere, det er skole, og det er masse fra hjelpeapparatet. Og det er ganske kaotisk å ha kontroll på alt dette her. Og det er denne hverdagen disse ungdommene står inne i. Og noen av dem har jo tilbrakt flere liv i institusjoner hvor alt blir lagt opp i hendene på dem. Unnskyld, men det er ofte sånn. Og hvor de får servert maten, de får klærne, de lærer ikke noe om at det å leve, det handler om oppturer, nedturer, slag i ansiktet, lykkerus, alskens ting. Det er nyanser fra hvitt til svart med utallige gråfarger imellom. Og dette er det mange av disse som ikke har fått oppleve. Og når de skal sortere dette med alle disse instansene, så er det vanskelig. Så hva er da suksessfaktorene i DUA etter mitt syn? Jo, det er sånn at ungdomskoordinatoren er helt klart uomtvistelig det viktigste. Og den tilnærmingen og den nærheten denne koordinatoren har til ungdommen. Men for at koordinatoren skal klare å stå i det, og dette er kjempeviktig, fordi at det er faktisk ganske tøft å være nær et menneske og et menneske som sliter. Så for at disse koordinatorene skal klare å stå i det og være disse ressurspersonene, så er det noen som er nødt til å backe koordinatorene opp. Og i dette prosjektet så hadde de noe de kaller for koordinatormøte. Det var et møte hvor de bygde relasjoner seg imellom, de bygde fellesskap, de diskuterte prinsipielle problemstillinger, ikke ungdommene, men ulike type måter å håndtere ting på. De fikk både gruppeveiledning, individuell veiledning. De hadde en de kunne ringe til, altså lederen for prosjektet, alltid, uansett hvis det var krise på et eller annet plan. Og i tillegg så fungerte dette møtet som en støtte for denne prosjektlederen. Og jeg vil legge til, det var et kreativt erfaringsverksted. Og arbeidstakere som jobbet mot denne
gruppen mennesker som har så kompliserte problemstillinger, de trenger støtte. Så de to tingene vil jeg trekke frem som helt essensielle. En person som ikke går foran deg, ikke bak deg, men går ved siden av deg og støtter deg og til hjelp, en slags forelder, reserve i hvert fall, om en betalt, som en av ungdommen sa, og at denne koordinatoren ble oppbacket av sin arbeidsgiver og fikk faglig påfyll, hadde et arsenal av tiltak, modeller, metoder som kunne sette inn, fordi at vedkommende kjente, hadde kjennskap til ikke bare ungdommen, men tingene rundt. Nå ser jeg at tiden min er gått ut, men kan dere tenke dere i det bildet på under koordinatorsiden der? Der tenker man koordinator som dirigenten, og så er det da et litt sånn fragmentert hjelpeapparat som holder på her på siden, men hvor er ungdommen? Jo, det er noe her som heter notearke. Og for at musikerne skal kunne spille sammen, så må de spille etter komponisten sine noter. Notene er planen, og komponisten er ungdommen. Så, hva ble du da? Jo, det ble bistand som stimulerte til personlig vekst, og til egen ansvar. Det var jo det ungdommen syntes var så bra. Det er jeg som bestemmer. Jeg får bestemme. Ja, selvfølgelig hvis barnevernet godtar det, men det er jeg som bestemmer likevel. Og det var veldig kjekt, og jeg får lov å gjøre feil, men jeg må rette opp i det selv etterpå. Og så ble det da ikke bistand som drukna ungdommen i formaninger og råd og unyttig ansvarsovertakelse. For hvorfor skal hjelpeapparatet gjøre ting som ungdommen kan gjøre selv? Jeg vil gjøre selv. Og så lenge jeg får gjøre det selv, og av og til går det litt skjeis, men hvis jeg får gjøre selv, og noen har tro på meg, så går det ofte, ja, kanskje ikke akkurat som tenkt, men det var bra nok allikevel. Så da vil jeg gjerne si takk for meg. Hvis dere vil lese mer om dette, så ligger denne rapporten som en sånn nettrapport på nettet. Eller så har jeg kombinert disse to studiene i en bok, altså både doktorgradsprosjektet mitt, de har fulgt over nå, ja, snart 10 år, de som er litt eldre, fra mellom 20 og 30, var de der traff de første gang, og de her ungdommene, i en bok som heter Hverdagsliv med psykiske og rusrelaterte problemer. Der er det et kapittel som er via råd til hjelpeapparatet. Hvordan kan vi hjelpe dere til å gjøre en jobb? Sett fra ungdomsståsted, som ikke alltid var så fornøyd, særlig med barnevernet. Men som også innså at mamma og pappa, de kan ikke hjelpe meg, men de er veldig glad i meg allikevel. Takk for meg.